Ja, det er hyggelig å være her. Hyggelig at så mange kunne finne veien hit i kveld. Er det ikke det man pleier å si? Det er lett å hente svake eksempler på kunst, eller teori, eller hva man nå misliker. Og så bruker man de beste eksemplene man selv har, og så legger man motstanderen flat. Så rent intellektuelt, sånn redelig sett, så synes jeg kanskje vi får forsøke å i hvert fall forsøke å unngå de verste fallgruvene. Nå er jo ikke det bare lett, da. Men jeg kan begynne med å si at dårlig kunst, kan man for eksempel si, den vil ikke forklare noe. Og dårlig teori, den vil forklare alt. I det spennet er det jeg opererer både som kritiker og som kunstner selv. Skal man på en måte få noe til å holde, så må man prøve å få det beste fra begge verdener. Man må prøve å være både åpen, kritisk og i det hele tatt bruke seg selv. Når man holder sånne ting som dette, så er det veldig vanlig at man understreker det man sier med en haug med sitater. Da. Så jeg tenkte jeg skulle også gjøre det. Så jeg brukte en kort stund da, i går og i dag til å bare skumme gjennom en del av bøkene som jeg har da, for å finne noen som var enig med meg. Så det har jeg funnet da, så jeg er veldig fornøyd med det. Så da trenger jeg ikke stå for det selv på en måte. Jeg kan liksom vippe det ganske elegant over på noen andre. Det var ikke meg i det. Ja. Så, det er en slags pynt da, kan man si. Og jeg er ikke alltid like imponert når jeg hører andre gjøre det da, så derfor tenkte jeg skulle komme til forkjøpet og unngå enhver kritikk av det da. Men pynt er noe pent da, så det får jeg glad. Ellers så må jeg bare innrømme at jeg har et visst ubehag. Det er et visst ubehag knyttet til at folk er enige med meg. Det synes jeg alltid er litt vanskelig. Spesielt når jeg er veldig enig da. Så det er en del kunstnere som er sånn kjempeenige i noe av det jeg sier, og de tar det gjerne enda en god del lenger. Og da blir jeg alltid veldig brydd da. For det som slår meg da, er jo at jeg har jo å gjøre med folk som er skvettgærne. Altså. Men for å på en måte lage en slags sånn ramme rundt det jeg skal, altså på måten min å tenke på, så kan du si det sånn at for meg så handler dette området om tre forskjellige ting. Det handler om kunsthistorie, kunstteori. Det handler om filosofi. Og det handler om kunst. Så hvis man på en måte sier da, og setter kunstteori eller historie der, så setter vi kunst der. Og så passerer vi filosofien her. I dette, alle som opererer i et moderne kunstbegrep, har på en eller annen måte en plass i dette. Dette er noe jeg selger sånn nå. Dette er på mange måter man kan kalle det grunnlag. Eller en øvelse. I dette grunnlaget så finner man skole, trening, alt mulig av de tingene. Det å tilegne seg ferdigheter, ikke sant? Et visst minstemål av ferdighet må man ha for å kunne begynne å snakke med noen som har noe vett og forstand. Hvis vi ikke har peiling på kunsthistorie, og ikke har peiling på hva kunst er for noe, eller ikke har peiling på filosofi, så er det fort gjort å gå brakk her. Så, i forhold til grunnlag og øvelsen, så stiger det på et vis oppover, og da må vi på en måte ta med oss det da, at filosofi når den går oppover, så kommer du til et nivå, noe man kan kalle mestre, eller å forstå.
Og når du kommer hit, så når du erkjennelsen, som jo det jeg skal snakke litt om i dag, nemlig den visuelle erkjennelsen. Det som her nede, det på en måte alt av det vanlige. Det alle de oppgavene som skrives, alle de kritikkene som skrives litt sånn. Og det her veldig mye handler om. Det handler om å mestre en jargong, det handler om å mestre et formspråk, det handler om å forstå hvordan ting skrudd sammen. Men når du kommer over her, opp imot erkjennelsen, så nærmer disse tingene seg hverandre. Ikke sant? Alle disse nærmer seg her. Og når man når det punktet, at man har nådd en erkjennelse, det være seg i filosofien, eller det være seg i kunsten, eller det være seg i kunstteorien, så er vi på en måte over det stadiet som jeg skal snakke om. For de fleste skjønner sikkert at det er mange veier til det å nå høyt, det er mange veier til det å forstå. Så jeg skal altså på et eller annet vis befinne meg i dette krysset. Som dere nå kanskje skjønner, så har jeg konstruert en virkelighet. Jeg har gjort noe som man veldig ofte gjør. Man lager opp et bilde som passer sånn skikkelig godt til å være sånn halvveis fiende, halvveis venn. Og så angriper man dette da. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre, var at jeg skulle simpelthen spore øket mitt, Rosinante, og gå til angrep på vindmøllene. Først noen definisjoner, altså hva de forskjellige tingene er. Teori, historie, hvis man skal ta den biten, den beskriver virkeligheten som etterprøvbar, sammenhengende og konsistent. Og det den gjør, det dens mål er å sette kunsten inn i allerede eksisterende rammer. I beste fall så kan kunsthistorien flytte noe fra ett sted i dette systemet til et annet. Det er veldig sjelden, i hvert fall har ikke jeg vært borte i det, og det er helt klart en av mine begrensninger. Jeg har ikke studert kunsthistorie. Så erkjennelsen har jeg litt vanskelig for å se hvor det kommer og hvordan skulle se ut i et fag som er sånn. Når det gjelder filosofien, så kan man si det sånn at filosofien begrenser det naturvitenskapelige området. Det skal avgrense det tenkelige, og dermed det utenkelige. Ved å avgrense det tenkelige og det utenkelige, så nærmer du deg det punktet hvor det hele bryter sammen. Og du må på noe annet. Altså en form for erkjennelse. Når det gjelder kunsten, det var forresten Wittgenstein som sa det. Jeg tenkte jeg skulle la dere tro det var jeg som sa det. Skal vi krangle om det etterpå? Skulle dette slutt bare? Wittgenstein. Kunst er samfunnets frirom. Det er kunstens rolle i samfunnet. Det er den vi som utøvende kunstnere forholder oss til. Si det en gang til. Kunst er samfunnets frirom. Frirom. Altså det rommet som samfunnet har satt av til. Det er derfor vi trenger kunst. Vi trenger kunst som nettopp ikke består av for eksempel advokater, og som da skal gjøre en liten spansk en og forsøke en helt ny lovtolkning bare sånn for gøy. Det er ikke det vi går til en advokat for. Vi går ikke til en lege for at han skal utføre et splitter nytt eksperiment, eller fordi han selv synes det er utrolig mye morsommere å, hva skal jeg si, drive med hjernekirurgi enn å ta blindtarmen når det er det vi trenger. I det hele tatt, det er ikke det vi er ute etter. Men i kunsten så er det akkurat den type ting vi gjør. Vi setter ting på hodet, vi prøver ting som ikke går, og vi holder på. Solovitz sier, konseptuelle kunstnere er mystikere heller enn rasjonelle. De trekker forhastede slutninger som er utilgjengelige for logikken. Dårlig kunst
bruker publikums reaksjon som målestokk. Dårlig kunst opptatt av kunstnerens følelse. For eksempel dette grusomme begrepet skaperglede. Eller terapi. Eller terapi, ikke sant? Jeg har så vondt i sjelslivet mitt. Dårlig kunst opptatt av å demonstrere teknikk, ferdigheter og hvor utrolig smart man Dårlig kunst handler om å illustrere en teoretisk posisjon, det som kalles å drøfte. Eller så kan det handle om at ting nytt, at det størst, at det minst, at det dyrest eller at det billigst. Alt det bringer oss ikke fram til noe. Et hvert naut skjønner at når Damien Hirst tar en hodeskalle og putter diamanter på den, så kommer det til å smelle i butikken. Og det gjør det. Folk blir helt dødsfascinert av det. Men det kunst? Kanskje. Kanskje siden det irriterer vett av meg, så kan jeg jo holde åpent for det. Men bare kunst, som mer enn hver enkelt av disse tingene, og som mer enn summen av de faktorene du legger inn, bare den kunsten synes jeg interessant. Altså, hver for seg så blir disse tingene ikke noe som har noe med kunst å gjøre, men til sammen, hvis du klarer å koble alle disse tingene sammen, så du i nærheten av hva kunst For selvfølgelig har kunst med penger å gjøre, selvfølgelig har kunst med prestisje å gjøre, selvfølgelig har det med intelligens å gjøre. Ja. Visuell erkjennelse en beskrivelse av en uavgrenset praksis for å utvide, overskrive, realisere, konfrontere virkeligheten. Kunst hører hjemme i virkeligheten, den finnes bare der. Kunsten bruker alt for å nå mennesker. Så kunsten tangerer filosofien, men ikke filosofi. I lengden synes diskursen ikke å kunne utholde at en uartikulert og uargumentert rest forblir utenfor dens grep, sier Lyotard. Og det jo en av de tingene som konflikten mellom kunstnere og kunsthistorikere. Nettopp det at kunstnere aksepterer denne resten, søker den, kan ikke leve uten den, det faktisk det som poenget. Mens en kunsthistorisk virkelighet handler om å sette ting på plass. Gidde du å lese opp det du sa en gang til, for det var virkelig ikke helt enkelt. I lengden synes diskursen ikke å kunne utholde at en uartikulert og uargumentert rest forblir utenfor dens grep. Den situasjonen vi i nå, at samtidskunsten, den internasjonale, i en spesiell rolle i forhold til veldig mange andre ting, i forhold til litteratur, i forhold til mye. Og den der fordi kunsten redusert til et råstoff for andres verk. Og den underordnes andres verk, herunder kurator. Som har fått en snodig stilling i den internasjonale samtidskunsten, som ikke har noe annet sted. Andre steder kuratoren, for eksempel i et forlag, så det en som hjelper verket fram. Men i den internasjonale samtidskunsten, så har kuratoren en rolle over kunstneren. Kuratoren beskriver seg selv som et nivå over kunstneren. Og hvordan vet jeg det? Jo, for det Harald Solberg sagt. Og han tror jeg. Problemet. Det er nye tider, ja. Ja, men det var jo hyggelig.
unik generasjon. Ja, jeg kommer til det. Jeg kommer til det. Problemet har oppstått fordi kunstneren er utsatt, og kunsten som begrep er utsatt for en akademisering. Hvilket dette evenementet er et godt eksempel på. Før så var kunstneren som skulle da lære noe henvist til å gå til en annen kunstner som hadde lykkes, så god man kom inn til, og så var du altså lærling. Du begynte med å kopiere, etterape og så videre og så videre. Dette vet dere sikkert. Vi går også med. Men så etter hvert, når man liksom gikk tom da, for denne måten å gjøre på, og man skulle gjøre noe nytt hele tiden selv, så ble man elev da. Og da Kunst- og håndverksskolen i Oslo ble opprettet for 150 år siden, eller hva det er for noe, så var det en tegneskole. Du skulle lære å tegne. Du var altså en elev som skulle lære et yrkesfag. På 80-tallet så fant man ut at sammen med politiet og sykepleier og alle mulige andre, at man skulle få seg en høyskoleutdannelse. Og en høyskoleutdannelse førte jo til en akademisering. Man ble en student. Man var ikke lenger lærling. Man var ikke lenger elev. Man var student. Det er en annen rolle med helt andre virkemidler, helt andre plikter enn det som var før. Selvfølgelig fører det til at det stilles akademiske krav og metoder for alle. Kunsten skrives inn i det akademiske systemet. For det var ikke sånn at universitetet forandret dramatisk hvordan det holdt på da Kunst- og håndverksskolen ble høyskole. I hvert fall ikke sånn som jeg husker det, men jeg kan ta feil. Kunsten underordnes altså teorien. Det pløyes en haug med ressurser inn i dette systemet i Norge. De går til skole, men først og fremst til institusjoner. De går ikke til kunstnere. Derfor finnes det noen som er lønnet for å finne opp sin egen jobb, for å gjøre seg selv viktige, for å på en måte rettferdiggjøre den måten som man har klart å få til å bli på. Og det er altså ikke kunstnerne. Teorien og vitenskapen og akademia har hovedfokus på språk. Det som skjer der beskrives og lages i språket. Det er en akademisk form med definisjoner og måter å organisere stoff på som kommer fra universitetets måte å lage etterprøvbar ting. Man kan for eksempel snakke om hvordan man argumenterer. Vitenskapelige forsøk, de følger en kjent mal. Man skal vurdere, man skal vurderes, og man skal rangere. Og man skal rangeres. Selvfølgelig, altså. Målet er å finne etterprøvbare konklusjoner. Og grunnen til at jeg kaller det et problem, er at kunstnerne har akseptert, underordnet seg det, og omfavnet dette. Det var en dyp begeistring for det som skjedde på den tiden jeg utdannet. Ikke jeg selvfølgelig, alle de andre. Men som Solovitz sier, rasjonelle dommer repeterer rasjonelle dommer. Ulogiske dommer leder til nye erfaringer. Man går altså glipp av vesentlig kvalitet. Hovedpoenget må være å være til stede i verden, gjøre noe som finnes faktisk, gi tanke og erkjennelse form. Det er det kunstneren driver med. Gi form. Ikke argumentere for, men gi form. Det er noe helt annet enn å bygge opp en forståelse av hvordan kunsthistorien har surret gått. For kunstverkets opprinnelse er kunsten. Men hva er kunsten?
Kunsten i virkeligheten kunstverket. Og ikke meg som sa det, altså. Det var Heidegger. Kunsten tangerer filosofen, men det ikke. Teoriens forståelse og filosofens erkjennelse ikke visuell, det kunsten. Og bare kunsten som en visuell erkjennelse. Bare den kunsten som overskrider summen av de enkelte faktorer noe verdt. God kunst altså mulig når alt i spill, og den forutsetter risiko. En akademisk en akademiker som holder seg her kan med stor sikkerhet si at dette kommer til å gå bra. Du må bare gjøre det sånn og sånn, underbygge det sånn og sånn, og referere til det og det, så har du det. Men i kunsten så forutsetter det en risiko. Du må altså videre. Du må ut over det alle andre har gjort. Ut over det du selv har gjort. Ut over det du kan. Du altså dømt å stå og hakke her. Målet å komme opp i det som kalles en erkjennelse. Men det på grensen av umulig å klare dette uten å kunne et håndverk. Og her vi et avgjørende skille. Man kan godt lage stor kunst med relativt lite teori, men ikke motsatt. Det en av de store tingene som et stort problem i kunstlivet i dag. Veldig mange jobber beinhardt med å lage stor kunst med masse teori, men uten ordentlig håndverk. For selv om du kan kjøpe tjenester, selv om du kan få noen til å designe for deg, så erstatter ikke det det å kunne det, gjøre det selv. Nå håndverk så mangt. Et klassisk mål på ferdighet å kunne tegne en hånd. Og overføre noe du ser i tre dimensjoner til to. Det krever trening, det krever konsentrasjon, og det krever kunnskap. Du må gjøre det mange ganger før det begynner å henge. Og du må lære deg å forstå hvordan hånden bygd, hvis du skal få det å ligne litt sånn ordentlig. Og du må konsentrere deg om det. Og det en ypperlig måte å trene samspillet mellom hodet, sjel og verden. Å tegne kroppen å bli kjent med sin egen kropp og forstå sin egen form i verden. Det kan aldri bli feil. Nå det ikke noe stort poeng for meg å argumentere for at alle må lære seg å tegne hender. Det jo fullstendig likegyldig. En fotograf har ikke det behovet. Det helt andre ting. Og hver eneste kunstart har noe sin måte å tilegne seg kunnskap. Men at du må tilegne deg et håndverk, det jeg helt overbevist om hvis du skal lykkes. Hvis du ikke bare skal bli en som gjentar noe som andre teoretikere allerede har sagt. Museet for samtidskunst har nettopp åpnet en ny utstilling. Jeg fikk pressemelding da, siden jeg nå kunstkritiker. Og det store spørsmålet de nå stiller, det det siste som skjer, nyeste nye, hotteste hotte. Maleriet på vei tilbake i samtidskunsten? Hva skal jeg si? Altså, det som man kan begynne å grine selvfølgelig. Man har jo også meldt ut maleriet. Maleriet var dødt da jeg begynte å lære meg å male. De sa det til meg også at det var dødt, men jeg trodde ikke helt på det. Så jeg lærte meg å male i stedet for alt det andre. Jeg gikk på noe som av og til, fordi maleriet altså var dødt, så het det anvendt farve. Det var det ingen som helt visste hva det var for. Men det involverte en god del sånne blinkende lys og noe filtre og noe styr. Mens noen av oss, vi sto nede og tegnet gips. Altså, prøvde å få det i lignende simpelthet.
Og siden har altså maleriets død vært postulert opp av stolper og ned av vegger hvert tredje år. Så nå det dødt igjen. Det kanskje fjerde, litt sånn, men det kan vi diskutere etterpå. Det en veldig interessant diskussion. Men poenget i hvert fall at hvem det som sier det? Jo, det de institusjonene som sitter på makta til å bestemme hva de skal vise. Så når de bestemmer seg for, eller tror, la oss nå bare for diskusjonens skyld, siden vi nå det gille hjørnet, vi tror at de mener det. Vi tror at de tror det. Og da holder de det ned en stund. Og så, når det har vært ned en stund, så det på tide å finne på noe nytt. Og det nyeste de finner på, det at maleriet kanskje ikke var helt dødt allikevel. Og så kommer det som en badan, gabong, ikke sant? Men når de gjør det for tredje gang, eller fjerde, så blir man litt sånn, kan vi ikke bli litt ferdig med akkurat den? For det noe vi vet, så det at folk har malt absolutt hele tiden. På samme måte som folk har holdt med keramikk, på samme måte som folk har holdt med tekstil. Altså, dette ikke noe forsvar for maleriet, men det et forsvar for at kunstnerne holder ikke på med det. De har andre interesser. Enn det institusjonene har. For institusjonene har interesse av å si hva som nettopp det helt splittet nye, mens vi andre, vi bryr oss ikke så mye om det, for vi kan ikke forholde oss til det. Vi prøver å lage noe som bedre, ikke nyere. Håndverk, kunnskap og erfaring ikke underordnet tanken. Det ikke bare noe vi må ha for å kunne tenke. Kunsten en del av den samme helheten, hvor alt dette ledd inn mot hva som utgjør et kunstverk. Kunstneren jobber for å trenge inn i en tradisjon. Du jobber for å tilegne deg ferdigheter, ideer og måter ting gjøres på. Ikke sant? Man begynner med grunnlaget, øvelsene, tegne hender, så dreier det seg om å mestre disse tingene, forstå hvordan ting skrudd sammen, så målet og krysse den linja og det punktet. Og gjøre noe som ingen har gjort før. Ikke fordi ingen har gjort det, men fordi du selv har klart å få det til. Så hele poenget å skape noe som overskrider dette, eller like gjerne svikter de forventningene som andre har til deg. Det på mange måter halve moroa som kunstner. At du simpelthen kan svikte de forventningene folk har. De tenkte at sånn skulle det være, og så var det ikke sånn. Det alltid like hyggelig. På Høvikånden så har de nettopp hatt en utstilling med Bauhaus. Dette tyske skolen, som holdt på med alt mulig rart. Når jeg gikk gjennom den, så gikk det for første gang opp for meg. Fordi jeg ikke har lest kunsthistorie godt nok, selvfølgelig, men altså, det gikk opp for meg. De holdt jo bare på å tulle og tøyse og herje rundt. De lagde de mest vanvittige kostymer og holdt på med noen sånne eksperimentelle greier. Alt var bare totalt kaos med masse fyll. Det så du ut av de der bildene, ikke sant? Det må ha vært fryktelig morsomt da. Jeg synes at det virket litt kjedelig akkurat det der Bauhaus-greiene, men de må i hvert fall ha vært morsomt. Men det som var interessant, altså, du hadde disse som brøyt med alle tradisjoner, brøyt med rubb og stubb og skulle skape noe helt nytt og bla bla bla. Men hva var det de kunne? De kunne et håndverk. Hva var det de skulle lære seg? De kunne altså et håndverk. Hånda deres kunne noe som ikke nødvendigvis hodet kunne helt forklare hvordan. Og hvordan kan du se det så mange år etter? Jo, når du ser hvordan de har tegnet disse tingene, tegnet skisser, tegnet alle tingene, så ser du at det har en forbløffende høy kvalitet. Det så presist, så elegant og så vakkert gjort, at det bærer tvers igjennom hva det faktisk var for. En annen sak, det jo påfallende, altså, at alle de som på en eller annen måte har postulert at maleriet, kunsten, eller for den saken skyld, Gud død, de mener at nettopp har skjedd. Altså, det akkurat nå, eller for bittelitt grann siden. Eller så skjer det i løpet av kort tid. Altså, det rett før det skjer. Det skjedde i fjor, eller nå det rett før. Nå det rett før, det rett etter. Hegel, Danto, eller Barriol, jeg vet ikke hvordan du uttaler det, men han har i hvert fall skrevet det. Eller Walter Benjamin, eller de utallige kunstnerne som på ulik vis har hevdet sin retning, sin kunst eller sin persons udødelighet. Alle sammen har da kommet til slutten av kunsten. Altså, jeg kommet til slutt, kunsten kommet til slutt ved meg. For noen av så høres det litt sånn i overkant ut, men det veldig mange i kunsthistorien som har sagt det og ment det av hjertet.
Det eneste vi vet så langt, det at endepunktet nok har blitt flyttet noe ut i tid. At vi kanskje ikke engang forbi høydepunktet. I alle forsøk på brud det i hvert fall dette som gjelder. Håndverket en forutsetning til å artikulere seg selv. Målet ikke å avklare det uavklarte, sånn som målet for de som holder til i akademia, men målet å artikulere det visuelt. Så vi som kunstnere jobber med å identifisere hva dette uavklarte og så jobber vi med å gi det en form som ikke nødvendigvis forklarer det, men som gjør at det mulig for andre å gå inn i hva dette for noe. Det visuelle, det har sin egen plass. Vi mottar 80% av inntrykkene våre gjennom synet, har jeg hørt. Kanskje det 79. Men i hvert fall, øyet utrolig finslipt, utrolig presist. Det merker man hvis man går inn et sted, så kan du se at noe forandret, for eksempel. Altså, vi har en helt utrolig evne til å bruke øynene til å få inn en haug med informasjon fryktelig fort. Vi gjenkjenner øyeblikkelig fare, eller mat, bevegelse mer enn stillstand, og så videre. Vi tilpasset et liv i fare på jakt etter mat. Dette avansert kalibrerte apparatet som øyet det vi benytter for å gripe kunsten. Det mye mer avansert enn språket. Mye mer avansert enn hørsel, og mye mer avansert enn noe annet. Så ordet har rett og slett ikke en sjanse til å konkurrere med det. I blikkets kvalitet ligger vårt felles referanseramme og muligheten til å gå lenger enn ord, forstand og logikk gir oss, altså visuell erkjennelse. Visuell erkjennelse i slekt med empatien. Det handler om å gjenkjenne når du ser noe, noe som du kan koble opp mot dine egne følelser og behov. Et utrolig godt eksempel på akkurat dette den buddhistiske Enso-sirkelen. Den kommer fra midten av 1500-tallet, har jeg i hvert fall sett den. Og det gjør man med at man tar et ark, og en tusj og en pensel, og så skal man trekke en sirkel. Sånn. Det handler da om målet med det å uttrykke et øyeblikk hvor sinnet fri til å la kroppen skape. Og det jo stikk i strid med hva vi måtte tenke oss. Vi tenker jo det andre veien. Men her det altså sinnet skal være fri til å la kroppen skape. Disse utrolig vakre og dypt fascinerende. Og det finnes en haug av dem. Du kan gå på internett og skrive Enso Circle, og så kommer det en ufattelig mengde med gyselige ting og mye rart. For det jo ikke sånn at alt like bra. Det jo ikke sånn at alle like fine. Det jo ikke sånn at dette helt likt, ikke sant? Men hva det som gjør en sånn sirkel? Altså, hvor dette? Hva det som gjør at den ene sirkelen bedre enn den andre? Gir det hele tatt mening? Eller det sånn at alle sirklene av like høy kvalitet? Det det altså ikke. Alle like mye verdt? Nei. Noen av de jo laget av noen som veldig kjente sirkelmakere, ikke sant? De andre mye mer ukjente sirkelmakere, og noen rene amatører, åpenbart. Så det stor forskjell langs alle disse tingene. Men ingenting av dette når hva en sånn sirkel kan være. Man gjør det i hvert fall ikke med å slå en passer, og så si at den var rundest. Altså, det ikke den type kvantifisering, eller noe man holder på. Det noe helt annet. Det kanskje ikke kunst, det. Det skapt i en religiøs sammenheng, altså zen-buddhistisk, men det overskrider fullstendig de begrepsene.
Hvordan i all verden skal man gripe det og få tak i noe sånt og forstå dette? Jo, man må betrakte det, og man må investere det samme som da kunstneren, hvis det ikke skulle være kunst. Det den visuelle erkjennelsen. Det blikket. Det bare gjennom blikket du kan gripe dette. Du kan ikke lese deg til hvordan du skal forstå det. Det ditt eget blikk, hvis du skal få være med på hva dette for noe. Visuell erkjennelse forstår poenget med kunst som noe som medfører å sette seg selv, hele seg, i bevegelse. Ikke som et pedagogisk prosjekt for å forklare andre noe. Noe som setter betrakter og kunstner på like fot. De deler risiko, men også beruselsen over møte med noe som kanskje større enn dem selv. I det uavsluttede, udefinerte, som likevel revet bort fra kaos og gitt form. Det her vi kan møtes i et punkt som mer enn summen av de elementene som i spill. Jeg altså ikke imot historie eller historiefilosofi eller en dag kuratorer. Erkjennelsen kommer, som sagt, i mange former. Problemet at når vi har godtatt en akademisering av kunsten, så har vi latt noen som ikke burde ha det, ha defineringsretten, eller problemformuleringsprivilegiet, som Lars Vilks kaller det. Det ligger i institusjoner hvor det ikke kunstnere, men hvor det vitere. Dette også selvfølgelig en profesjonskamp. Altså, det handler om penger, prestisje, makt, det handler om jobb. Kunstverdens institusjoner befinner seg i en del av et motregime som kunsten fremmed. Altså, det en grunn til at maleriet har vært dødt 5 ganger de siste 20 årene. Det noen som trenger det, og det ikke kunstnerne. Det i hvert fall ikke malerne. Å lage kunst av verdi krever ikke et år, men årtier med konsentrasjon. Det kunsten, kunstverk, kunst som burde definere oss. For som Munch sier, et kunstverk som ikke overskrider kunstneren som har skapt det, ikke noe kunstverk. Man kan snakke om å definere kunst man vil. Det også det filosofer har gjort i Bøtter og Spann. Og man gjør klokt til å huske hva Aristoteles visst nok skal ha sagt. Alt foreldes, også det som forelder. Det jo en trøst for oss som begynner å bli gamle. Ingen kan regne med å ha sitt tankegods intakt ettersom årene går. Men noe vil endres i mindre grad. Våre livsbetingelser, tyngdekraften, himmelen over oss, vann og luften, kjærlighet og hat, sex og rus vil være til stede i våre liv. I nye former, nytt språk og nye sammenhenger vil det være noe som går ut over de siste 10 år, de siste 100 år eller de siste 1000 år. Det går en ubrutt linje fra hulemaleriet til Vanessa Bell. Takk. Selvfølgelig ta spørsmål, eller kommentarer, eller sånn, hva det måtte være.